Onsdag 5. mai fikk jeg beskjed om at en i klassen min hadde fått korona. Jeg ble satt i karantene og måtte ta min aller første test. Dette hadde jeg gruet meg utrolig mye til. Sitter du og sitter vanlig? Var det alt? Testen var tatt av mamma hjemme siden hun jobber med det, og hvis noen lurte, så syntes ikke jeg det var ille å ta den i det hele tatt. Ja, som du sikkert så tok jeg akkurat en test, og den får jeg svar på om ikke så veldig lenge. Det var grusomt hodepine, og det var en i klassen min som hadde fått påvist covid-19. Og ja, jeg føler meg ikke egentlig så veldig, veldig bra, så tenker jeg egentlig bare å ta dere med på min dag til jeg får svar på testen. Så dagen etter, rundt klokka 3, så fikk jeg endelig svar, og dette her er min ekte reaksjon. Jeg setter det her, for jeg skal få prøvesvar fra koronaen, så nå skal jeg sjekke. Hva heter det? Helse-Norge. Søren, jeg må logge inn. Mikrobiologisk undersøkelse. Faen i ***! Nei. Jeg har fått påvist korona. Jeg har påvist korona. Jeg har fått korona. Jeg har fått korona. Nei. Wow, det der kom som et sinnssykt sjokk, egentlig. Altså, jeg er litt sånn dårlig, men jeg er ikke sånn... Det er liksom sånn, jeg er ikke på en måte dårlig, hvis du skjønner. Jeg har bare bittelitt hodepine, og ja, i går ble jeg litt tettere i nesa, så jeg liksom måtte puste litt mer i tungpusten, men ikke sånn. Det er mer bare sånn at jeg liksom må puste mer med halsen enn nesa. Så det kom litt som et sjokk. Det fikk påvist, og jeg føler jeg så min feil, på en måte. Selv om ikke jeg har vært, liksom jeg er ganske forsiktig da, jeg har ikke vært ute på noen fester. Jeg har ikke vært med større mengder. Jeg har kun vært på skolen, liksom. Jeg har ikke hengt vanligvis med venner. Jeg har vært på innebandy-trening og sånn. Og på skolen. Jeg har ikke gjort noe annet. Og når da en får positivt, da, så blir jeg smittet. Da blir jeg så sinnssykt lei meg. For det blir så mange som må settes i karantene fordi jeg er smittet. Altså, hele innebandy-laget må settes i karantene på grunn av meg. Nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Jeg er egentlig ikke så dårlig. Jeg hadde verre hodepinne på tirsdag eller noe. For det var da jeg hadde hodepinne. Tenkte ikke det var et sånn sinnssykt symptom. Nå venter jeg egentlig bare på telefon fra legen. For å sikkert spørre om sånn smittegreier da. Så jeg tenkte bare ta dere med på mine koronadager. Jeg håper jo selvfølgelig at ingen i familien min er påvist. Selv om det mest sannsynlig er det. Så som dere sikkert kan høre, så følte jeg veldig mye på sånn skam når jeg fikk det, selv om det ikke er min feil, og jeg er veldig mye inne og holder retningslinjen da. Så jeg følte liksom hele tiden jeg måtte si, det er ikke min feil, liksom nesten hele tiden da. Well, it is my fault. Det her er min feil, det her er så sinnssykt min feil. Føler jeg så min feil, på en måte. Men jeg venter fortsatt på... telefon fra legen. Jeg vet liksom ikke hva jeg skal gjøre nå. Jeg bare fikk påvist korona, så synes jeg er litt dårlig at det ikke står noe mer om hva jeg burde gjøre, uten at jeg er isolert, liksom. Så det jeg egentlig bare tenkte å gjøre nå, er å ta på meg munnbind, og så tenkte jeg å ta på meg handsker. Så tenkte jeg å gå rundt og vaske med klor overalt hvor jeg har vært. Jeg hadde ikke flere handsker, men det går fint. Sånn. Klor dreper bakterier. Jeg må bare gå på baderomsdøra og ulike dører jeg har tatt på. Og så videre. Jeg har bare sendt inn på Snapchat at dere kan stille spørsmål hvis det er noe dere lurer på. Og jeg fikk inn spørsmål. Jeg tenkte å svare noen på Snap og noen her. Og det jeg tenkte å gjøre nå er å bare organisere skap her og der. Men jeg fikk et spørsmål om hvordan, nå som jeg har korona, hvordan liksom det fungerer da, om jeg må være på rommet eller om jeg... Og jeg er i det her rommet. Jeg kommer til å være inn på rommet mitt her, så det blir jo mer enn 24 timers på rommet. Men jeg kan også dra ut på badet, som dere kan se på house-touren min, som jeg har lagt ut. Så jeg har liksom badet og her jeg kan være, og så må jeg...
ringe og bestille hvis det er noe mat jeg vil ha. Så her har mamma gitt meg jordbær og ønskeyoghurt. Jeg har akkurat spist i stav, rett før jeg fikk vite det. Mamma har akkurat snakket med smittesporteamet. De ringte hun, og det er like greit. Så hun har bare sagt ifra alt hvor jeg har vært og sånn. Så de har kontaktet alle andre. Så dette ble da på en måte resultatet av skapet mitt. Jeg har ikke giddet å rydde nedi der, men jeg har ryddet liksom der og organisert litt mer her. Jeg avbryter videoen her bare for å ta opp noen navn som jeg pleier å gjøre i nesten hver eneste video. Ok, så jeg bare begynner med Tuva, Lisa, Victoria, Marte, Iselin, Thea og til slutt Idun. Jeg vil også ha med skjønneste Maja. Tusen takk for at dere har kommentert på min video. Hvis du ønsker å kanskje komme inn i neste video, så må du kommentere at du har abonnert og liket på videoen, og hva det heter. La oss egentlig bare fortsette dagens video. Det er flere som lurer på litt om, altså mange som spør hvordan jeg har det, hvordan det føles, og det føles liksom ut som en vanlig sykdom. Sånn vanlig. Noen som lurer på om jeg har mistet smaksansene, luktsansene og sånn, og om jeg eventuelt kunne prøvd å spise chili og sånn. Jeg har ikke mistet smaksansene, ikke luktesansene, så jeg smaker alt, noe som jeg er veldig takknemlig for, men det kan jo bli borte etter hvert. Og da skal jeg prøve å smake på chili og masse sånn, hvis det blir borte, men det vet jeg ikke enda. Jeg har fått servert mat, mamma bare satt den der, bare sånn at folk vet det, mamma er vaksinert, fordi hun er sykepleier. Men hun prøver jo å fortsette å være litt forsiktig, og de her jordbærene var så gode. Jeg har fulgt og helt smaksans. Så jeg sorterte akkurat sånn at bøkene står i riktig rekkefølge nå. Nå skal jeg prøve å gjøre det her litt bedre. Så det jeg skal gjøre nå er å prøve å lage noe, male noe greier. Jeg har gjort det her på disse to eskene. De her har vært faktisk i rosa esker som er malt opp med hvitt, og så har jeg gjort det her over. Jeg er ikke noe flink sånn egentlig til å male eller noe, men jeg gjør det bare av, ja. Sånn da er jeg sånn ish fornøyd med den. Så skal jeg bare sette de inn der, og så er jeg fornøyd. Så nå ligger jeg her med dyne og teppe over, fordi det er deilig å ha en fluffy seng å ligge i. Og jeg har blitt litt mer tungpusten, eller når jeg snakker mye da, når jeg snakker veldig fort, så snakker jeg sånn her, for jeg snakker jo i ett. Og så kjenner jeg etter at jeg snakker at jeg begynner å få litt sånn, og så blir jeg liksom bare for å få igjen pusten. Men jeg skal jo også ta dere med på resultatet til familien min. Om de får påvist korona, eller om de ikke får det. Det skal jeg ta dere med på. Så da har jeg akkurat fått servert frokost. De gode jordbærene og grøt. Dag 2 i isolasjon. Jeg har ikke blitt noe bedre, jeg har ikke blitt noe dårligere. Levert inn, så vi fikk oppgave i tysk om å se på en film eller en sånn der serie. Det sovna jeg til, beklageligvis. Jeg klarte ikke å holde øya mine oppe. Nå kjenner jeg meg på do igjen. Så ringte fastlegen meg og spurte litt om hvordan det gikk, og for meg så går det jo veldig bra. Og så ga hun meg litt informasjon, og så ga hun meg litt sånn fakta om hva som var på en måte fordelen med at jeg har på en måte gjennomgått en koronaperiode da. Når jeg eventuelt skal få vaksinen, så skal jeg kun ta vaksinen en gang, mens de andre må ta den to. Og når jeg er ferdig da med, når jeg er ferdig med koronaen, så er jeg på en måte beskyttet for
korona i et halvt år. Det er ganske bra. Ja. Så det jeg skal gjøre nå er å stelle meg litt, så da skal jeg børste håret mitt. Jeg går over med vippetang og litt sånn for å se litt freshere ut, så det er det jeg skal gjøre nå. Fikk servert enda litt flere blåbær og jordbær. Mm. Delicious. Her står Dennis utenfor å vaske bilen. Så fikk en høy med skittentøy inn her, så jeg skal bare ta det her, fulle der, og bare plassere det inn i klesskapet mitt. Så en av tingene jeg skal gjøre for å liksom holde meg litt underholdt, er at jeg har lyst til å male den stolen der. Så jeg skal lage litt sånn mønster på den. Jeg vet ikke helt hva jeg gjør, men dere får se resultatet når jeg er ferdig. Så langt jeg har kommet nå, jeg bruker bare det der, det her. Og så bare maler jeg sånn her. Og bare gjør det for morres skyld. Jeg kommer nok til å male, altså hele veggene her kommer til å være fullt av maling når jeg er ferdig. Så jeg har malt den stolen der, og nå maler jeg liksom en himmel her med skyer da, og så har jeg lyst til å legge sånne rosa skyer på, for jeg har lyst til å ha det litt mer rosa. I dag så skal mest sannsynlig mamma, pappa og, nei, Dennis og pappa få testresultater, og jeg skal gå bare ut på i hagen, fordi at jeg er veldig, jeg trenger noe luft, så jeg skal ut i hagen nå. Jeg fikk min egen stol jeg måtte sitte på, så de visste liksom hvem stolen ikke skulle sitte på, og så videre. Jeg flyttet meg hit, for jeg trodde kanskje det skulle bli varmere, men det er jo iskald vind, så jeg skal stikke inn. Jeg ble faktisk veldig skuffet. Så jeg har akkurat bare sminket meg litt, jeg skal ta det av veldig snart. Jeg malte litt på speilet, så det ser sånn ut nå, og ja. Det er vel egentlig det som har skjedd. Nå bare venter jeg på resultatene til mamma, til Dennis og pappa. Se på alt digg jeg har fått. Altså, se på alt det digg jeg har fått. Nam. Vannmelon. Så jeg sminket meg enda en gang, men det var ikke det jeg egentlig skulle oppdatere dere på nå. For nå tenkte jeg å oppdatere dere på testresultatene til my family. Og til det jeg har fått nå, så er i hvert fall lillebroren min, Dennis, han er negativ. Så jeg har jo ikke klart å smitte noen i familien min. That's kind of crazy. Var det jeg ville si. Jeg har nå fått beskjed om at pappa også er negativ. Og de jeg var med på innebandykampen med, så vil si at jeg har smittet zero folk. Noe som jeg er veldig, veldig glad for. Og med det så tenker jeg egentlig vi kan avslutte dagens video. Så jeg håper virkelig du likte dagens video. Ønsker å klikke på denne abonner-knappen. Show some love. Så ses vi forhåpentligvis i min neste video. Ha det!